Da er vi ute på Svensremo, og vi har fullført hytteplanmila 2017. Og her står Caroline Bjerkli Grøvdal, som har vunnet hytteplanmila for sjette året på rad. Noe å si før vi tar litt til, er det noe å si om løpet i dag? Det var veldig gøy å springe i dag. Det var egentlig perfekte forhold. Jeg var liksom forberedt på at det skulle være litt dårlig vær og forhold i dag, men det var perfekt for å sette rekord. Det vil si at du løp første fem. Husker du hva du passerte første fem kilometer på i dag? Ja, jeg tror det var 15.45, akkurat. 15.45, og da kan du jo si hva sluttiden ble i dag. Den ble 31.24. 31.24 på 10 kilometer, og hvordan er den tiden sånn sett i forhold til i Europa i år? Nei, etter det du fortalte meg, så var det det beste tid i Europa i år. Og så er det jo pers på min egen del også, på gateløp. Jeg har 31.13 på bane, men jeg har aldri løpt så fort som 24 ute da. Så det er veldig gøy å kunne sette pers her i dag. Utrolig. Det er jo, som Caroline forteller, at det er jo Europas beste tid på 10 kilometer gateløp. Ikke bare det, den er altså 14 sekunder bedre enn den beste før i dag. Et kjempeløp, og for sjette gang løpt i dag, og du hadde konkurranse i dag mot spesielt da Merah Fbata. Hvor lenge løp dere sammen? Jo, altså, det var veldig spennende at hun skulle løpe i dag, og jeg gledde meg til det også, for du skjerpet det litt ekstra når du vet en så god løper skal delta. Da. Så hun hang på meg til 8,5, tror jeg det var, og så satte jeg inn et lite støt da, så jeg fikk noen meter, så det var spennende ganske lenge. Jeg prøvde liksom å riste av meg, men jeg tenkte på at jeg skulle kjøre et jevnt hardt løp, og så heldigvis så gikk det min vei siste kilometeren. Det var det solidt, for det ble jo en differanse til slutt på ja, 19 sekunder, eller noe sånt. Det var en veldig bra avslutning. Vi har Jan Posten tatt på 32-39. Fisken åpner på sette mål der. Og vinner av jentenes 10 kilometer i dag med ny løyperekord på 31.24 fra Tjalve idrettsforening. Caroline Bjerkli Grøvdal. Da ønsker jeg deg lykke til videre, også resten av sesongen, og ikke minst neste sesong, som jeg forstår du har lagt litt andre planer enn i år. Ja, det stemmer det. Nå skal jeg jo prøve meg litt mer på 3000 meter hinder etter det løpet mitt i NM, så har jeg bestemt meg for det. Så treningen blir jo ganske lik, og jeg kommer jo til å løpe både 5 og 10 og litt forskjellig, men jeg har fokus på hinder og går rett og slett for å kjempe om det gullet i EM neste år. For du har også løpt 3000 meter hinder i år på 9.13. Ja, 9.13, så det så er jeg veldig fornøyd med det, og ser at det er der jeg har potensial til å ta medalje i store internasjonale mesterskap, og det er det som gjelder for min del nå. Caroline Bjerkli Grøvdal, Europas beste tid på 10 kilometer gateløp, satt på Svensremoen under hytteplanmila 2017. Lykke til videre. Tusen takk.